Ærbødigste herr skoleinspektør. Ja, nå er dere reist, og vel var det, for dere var et koselig besøk å ha på besøk, det er sant og sikkert. Og en gjestfri kar det var dere som ville husere hos oss i vår fattige leilighet, liksom ingenting. Og levlig og muntlig, det var dere til hver tid. Jeg må skrive til dere, for jeg finner ikke fallkniven. Han lå i vindusposten straks alt med der hvor dere satt og spiste siste morgen. Dere må ikke tro jeg har noe mestanke, og langst ifra skoleinspektøren. Med de inntekter at han skulle ha fornøyden til å knabbe fallkniv ifra en mann som knapt har levemåten. Nei, langst ifra. Kunne jeg ruft etter dere, har jeg sanset meg for. Det var bare en par minutter etter dere var strøkket, så så jeg at kniven var mekket. Jeg kunne ha gjemt den, har jeg sanset meg. Da tettet han med, så det var et ingenting for den som ville å smette han i lomma når han tok handen ned ut av vindusposten, sa det som. Dere har han vel ikke, men jeg visste ikke han er råder å skrive til dere. Jeg var så nødig om kniven, det var en jeg kjøpte for jeg skulle ha han. Jeg ga han da 2,95 kroner, men han kostet 3. Tytebergbotten den 1.4. Grinus Lydevartsen, med et navn, skjøytens navn, Håbet. UPS. Nå kommer hun igjen til ikke å fortelle hun har funnet kniven i lamme skjeien. Unnskyld. I dette prektige rundtømmerhuset fra Tynset, kjøpt for nedrivning, fraktet til Oslo og satt opp i Asker i begynnelsen av 1950-årene, bor naturvernfilosofen Peter Wessel Zapffe, den eneste norske tindeklatrer som både har skrevet doktoravhandling om det tragiske og saftige nordnorske folkelivsskildringer på et språk og med en humor som er blitt begreper nord i landet. De så og hørte ham nettopp med fallkniven, denne berømte lille stubb fra den like berømte vett- og uvett-samlingen som Zapffe har utgitt sammen med Einar K. Aas. I disse desemberdager 1974 fyller Zapffe 75 år. For smilende penner er det litt av en begivenhet å kunne få presentere denne mann, som for noen er like ukjent som han for andre er legende. Ute i verden, blant filosofiens forskere, er Zapffe en av de meget få nordmenn som i det hele tatt betyr noe. I Nord-Norge er Hans Zapffe like bunn forankret i folkesjelen som Markølle og Måseggene. Født i 1899, sønn av apoteker Fritz Zapffe fra Larvik, vokste opp i ishavstidens Tromsø med polarferder og Amundsen, villmarksliv og dristig tindeklatring, her 8 år over vanlig norsk pensjonsalder, stadig like sprek, velopplagt og aktiv som sin atskillig yngre fru Berit fra Oslo. De jobber godt i spann de to, enten det er hjemme i Asker eller på hytta oppe i Nord-Norge et sted, hvor de tilbringer 6 måneder av året. Solid forankret i fortiden, med begge ben på jorda midt i det norske hverdagssamfunnet, og med sitt skarpe blikk rettet fremover mot menneskehetens dystre fremtidsperspektiver, det er Peter Wessel Zapffe, slik han runder sin 75. milepæl. Fordi vår serie heter Smilende penner, må vi selvfølgelig legge vesentlig vekt på denne side av hans virksomhet. Men la oss nå glemme merkelappene og distinksjonene, og la oss stige på oss en mann som med et smil sier at han er dypt pessimistisk på vår alles vegne. Gratulerer med dagen, Peter Wessel Zapffe. Synes de 75 år er en høy alder? Nei, i våre dager kan man ikke si at det er noen høy alder. Men jeg har da i alle fall klart å slite ut nesten 3 konger. Ja, det er ikke dårlig det. Deres familienavn er meget spesielt. Stolt navn, Wessel Zapffe. Det lukter Tordenskjold og Johan Herman av det. Det er det vi kaller en historisk belastning. Og det er jo så at på min mors side så går man 3 ganger bestefar tilbake, så kommer vi til Kristoffer som var bror av Tordenskjold. Det er så. De er i slekt med han, altså? Ja, men mine foreldre var ikke så gale at de kalte meg opp efter ham. Men min mor hadde en onkel i Trondheim som hun var glad i, og han hette
Petter, han var bankbokholder I Norges Bank I Trondheim, og han var det hun ville evigjøre da ved å kalle meg opp efter ham. Så hvis han hadde hett noe annet, så hadde jeg hett noe annet også. Ja. Jeg har inntrykk av at han har betydd noe for dem, I hvert fall å dømme det de har skrevet. Ja, jeg beundrer Tordenskjolds karakter, det gjør jeg. Jeg setter stor pris på ham, men liker ham godt, altså. Og det man jo ikke forpliktet til, selv om man I slekt med mannen. Men så det gjør jeg uavhengig av det. Filosofen Zapffe og humoristen Zapffe, det to like betydningsfulle personer. Har de noe imot å bli rubrisert som en smilende penn? Ja, jeg vet ikke hva de synes, jeg, hvis vi ser på denne her. De har et slags sånn krokodillesmil. Med sødme I munnvikene. Ja. Ja. Så jeg vet ikke om jeg ville bruke det som våbenskjold eller sånn. Jeg tror ikke det. Jeg vil veldig gjerne høre litt om deres bakgrunn. De født og oppvokst I Tromsø. Ja da. I 1700 og surkål, som det heter nå, alt som eldre enn 1945. Ellers så ble det sagt en gang ved en tidligere milepel at I 1899 oppdaget eggevite kull og sne at ved uaktsomhet de hadde bitt I det sure eplekart på livets tre. Regner de dem fremdeles som tromsøget? Ja, både ja og nei, må jeg si. Erindringen, ja, erindringen, den binder jo sterkt til stedet da, den gjør det, men... På den andre side så jeg jo ikke lokalpatriot I betydningen se Tromsø og dø. Det jeg ikke. Jeg har aldri deltatt for eksempel I rivaliseringen med Harstad, hvor, som har fremkalt en rekke drepende replikker begge veier. For eksempel, en mann som stod for retten I Tromsø ble spurt hvor gammel han var. Jo, han var 25 år. Så litt senere sa dommerne, men her, de sa de var 25, men her står jo 30 her I papirene. Ja, jeg regner ikke de 5 årene jeg bodde I Harstad. Eller snille Harstad-væringer får bli Tromsø-væringer etter døden. Vi vet at... Men så tok Harstad-væringen I sitt munn igjen da det skulle bli sinnssyke eller åndsvake anstalt, hvor den skulle legges. Ble da diskutert på fylkestinget om den skulle ligge I Harstad eller I Tromsø. Og Harstad ville ha den til seg, og Tromsø ville ha den til seg. Helt til det kom en Harstad-væring og sa, nei, når jeg tenker meg om, så synes jeg at han skal ligge I Tromsø. Tenk bare på hva vi sparer av transportomkostning. Vi vet at de, selv om de bor I Asker, får ta en årlig stor ekspedisjon nordover. Sammen med deres fru Berit, og da reiser dere ikke som andre ved fly. Da tar dere tid på det. Ja, vi pleier å bruke vel en ukes tid da, på veien når vi kjører. Kjører opp. Ja. Hva det som får dem til å reise den lange veien på den langsomme måte så regelmessig? Ja, det jo nærmest for å få med alt hva skal ha med. Alt. Vi har jo reist med opp til 60 kolli. Så det jo så det. Men ellers så det vel en slags trekkfull natur, da, jeg vet ikke. Vi har et sted der oppe hvor det stille. Det nok så vesentlig. Helt stille. Hvorfor vil de ikke fortelle folk hvor de henne her og nå? Naja, de kan vel gjette seg til det omtrent, men jeg vil ikke berøve fremtidige turmennesker gleden ved å gjøre oppdagelser der hvor de kommer. Hva vil de så si til at folk oppdaget deres Eldorado her? Vil de mislike det? Ja, jeg ville det, fordi alle steder hvor det urørt verdi I behold, så det fordi de som visste om det ikke har sagt noe. Men det ikke fordi at ingen har visst om det. Vi hadde jo en redaktør, Steinbø I Tromsø, som skrev at alt for få nyder den betagende ensomhet I Ørnedalen. Der har vi det jo I et nøtteskall. Men jeg har forsøkt å danne en lydløs klubb som heter HK-klubben, det vil si Hold Kjeft-klubben, og den får stadig flere tilhengere.
Denne hytta deres, har de bygget den selv, eller har de kjøpt den? Nei, det var en mann her ute som bygget den for meg, det vil si jeg deltok da, som assistent, naturligvis, i 1932, og den kostet da 600 kroner, alt inklusive. 600 kroner? Ja, det var, for meg var det mange penger. Jeg brukte 6 år før jeg hadde avbetalt gjelden. Det kommer ut en kilde i bakken som holder 4 grader året rundt. Og fra den og opp til det plateauet vi ligger på er det en 2-3 meter, kanskje litt, kanskje 3-4 meter. Og for å slippe å bære vannet opp, så har vi lavet et heisesystem, så vi fyller dunker der nede og heiser dem opp på en løpestreng. Og fyller dem i beholdere på en trillebår og triller dem frem til huset. Her dusjer de for eksempel etter selvkonstruert prinsipp. Ja da. Hvordan virker denne dusjen? Teknisk? Ja. Den virker sånn at jeg oppe på taket har en dunk på 60 liter som er mørkmalt, og den fyller vi da med vann, og når den har stått i solen en formiddag eller så, så er den oppe i en 28-30 grader. Det er et herlig sted dette. De får vel skrevet mye. Var det her de skrev vett og uvett? Nei, jeg er ikke så sikker på det, men jeg har altså sittet her og skrevet, ja. Vi har blant annet overvintret her 2 ganger, og da var det jo svært mye. Mye god arbeidsro, det var det jo. Den unge Zapfe, her meget ung i sin barndomsgate, var ikke store karen før han begynte å sjokkere sine omgivelser med rystende antikristelige foredrag i byens gymnasiesamfunn. Senere utfordret han naturkreftene, dro på ishavsferder, klatret til topps på den steile Stettin og mange, mange andre utilgjengelige spisser og topper. Roald Amundsen var fast gjest i barndomshjemmet Apoteket Nordstjernen. Disse bilder fra den gamle by har Zapfe selv tatt, for blant alt det andre er han også en meget habil fotograf. Her den kjente helvetesveita i et Tromsø som en gang var. Dette huset som jeg peker på her, det, der bodde mine foreldre og jeg inntil 1906-7, tenker jeg. Og i andre etasje var det en balkong som nå er revet ned. Og der hendte det at jeg på flukt for den faderlige vrede hoppet over, krøp over gelenderet og for å dø, men havnet i en sneskavl og overlevet. Det ligger på toppen av den såkalte helvetesveita, dette. Ja, det gjør det. Hva var det som preget helvetesveita? Ja, navnet, den heter jo offisielt Skankesmuget. Og navnet har den fått av det at den var, på grunn av en vinhandel som var der, så var det tilhold for både lasaroner fra byen og særlig for ishavsfolk som var i land. Og Tromsøpalmen, den vokser fritt her i deres gamle gate? Den vokser overalt, og i min barndom så brukte vi den som jungel når vi lekte indianer og hvit og forskjellige sånne ting, så krøp vi mellom de der og vi bygget også hytter av dem. Har de prøvd å ta den med den et lasker? Det har jeg forsøkt, og den blir en 60-70 centimeter høy, og det lever et år eller to, men så dør den ut igjen. Føler de dem hjemme i Tromsø i dag, Zapfe? Nei, det er nok en fremmed by, og alle de menneskene jeg kjente, de er jo borte med unntagelse av en 3-4 stykker. Hva sier de til at deres barndomshjem, apotek Nordstjernen, nå huser mat- og vinhuset Peppermøll? Ja, det er bare et utslag av forvandlingens og forgjengelighetens lov. Hvordan er det, Zapfe? De er jo som gammel tindeklatter selvfølgelig programforpliktet til å bestige høydene med mot, men er de ikke redd for en gondolheis? Jo, jeg synes nok det at jeg føler meg mindre trygg i den enn når jeg har å gjøre med fjell som jeg kan bedømme selv. Det er jo menneskeverk det hele, og man har ingen innflytelse på om det holder eller ikke holder. Svimmelhet, kjenner du det? Ja, det gjør i grunn det. Hvis jeg ikke har noe å holde i, så har jeg i grunn alltid vært svimmel. Men den psykiske støtte som man har av et håndtak, den gjør at svimmelheten blir borte. Var det mye her oppe på Fløyfjellet i gamle dager, før heisen kom? Ja, ustanselig. Både på ski og om sommeren, ja, gikk vi opp omtrent der hvor banen går nå også. Dro vi da videre rundt hele Fløyfjellet og rundt dalbunnen og opp på Tromsdalssiden. Der har jeg vært 26 ganger i alt.
Tromsø har jo fått sitt universitet i dag. Hvis det var kommet for si 60 år siden, ville de da ha blitt værende her, tror de? Det tror jeg, fordi det hadde vært billigere enn å bo i Oslo, og det hadde vel min far forlangt at jeg skulle. Det ville falt naturlig at jeg bodde hjemme og gikk på det. Vi søringer, Stapsjø, vi forbinder gjerne nordnorsk humor med begrepet vett og uvett, som er samlet i denne boken med illustrasjon av Kåre Espolin Jonsson, signert Stubber fra Troms og Nordland av Einar K. Aas og Peter Wessel Zapfe. Dette er en berømt liten bok. Hvordan kom den i stand? Opprindelsen er jo de historiene som Aas senior, Ole Heide Aas, pleiet å fortelle fra sitt liv som lærer og inspektør i Trondenes og i Troms fylke. Når det var tilstelninger av venner og sort, så pleiet han å fortelle de der. Men det fikk en brå ende, for det var en gang mens han fortalte historier i Arbeiderforeningens lokale i Tromsø, så kom det, ble han vinket ut i kulissen, og der fikk han høre det at hans hus med tre barn var brent opp mens han sto der inne. Og det var jo rimelig da at han mistet lysten til å fortsette med det. Men han fortalte jo da i en privat krets ofte, og også efter at han flyttet til Tønsberg, da hørte jo jeg ham mest, kanskje. Så da han var borte, så begynte jo Einar, hans sønn Einar da, som har gått i hans fotspor som lærer og inspektør. Vi begynte å snakke om hvorvidt det var noen idé å forsøke å nedtegne dette her. Men vi hadde store betenkeligheter, fordi at det var jo mye av det muntlige som ble borte da, selvfølgelig. Men så begynte vi da å notere ned det vi husket, men så kom krigen, og så ble Einar Aas, han ble sendt med lærerne til Kirkenes, og der var han jo i flere år, og hans bror Arne, han ble satt i konsentrasjonsleir på sydspissen på Tromsø, ja. Så var hele familien avskåret fra å gjøre noe med det, men jeg noterte ned det jeg husket, og da Einar kom ut igjen, så gjennomgikk vi papirene og supplerte dem, og så kom første utgave da. Hva vil jeg selv si karakteriserer humoren nord for Trøndelag? Nei, det blir alt for vanskelig å svare på, men jeg har lagt merke til et enkelt trekk i Troms, hvor jeg har ferdes mest da. Det er det at når de skal fortelle noe, så leter de efter et rammende ord. Man kan høre dem si at ja, da, han var liksom, for de finner ikke det de skal ha, og så er de jo nok så ufortrødende da, når de finner noe de tror de kan bruke. Har de noen personlig favoritthistorie nordfra? Ja, merkelig nok så er det en hel del historier om prester fra Karlsø som går landet rundt der oppe. Og en av dem går jo ut på det at det var en prest som innfant seg på samlaget i Tromsø for å kjøpe en flaske brennevin. Og så sa han det at det skal være til en ko som er blitt syk for meg. Men så kom han i det samme til å få øye på en buse som het Nils, og som han kjente litt i forveien, som sto der. Og så skulle han noe, og så tenkte han det beste å konsolidere dette litt grann, og så sa han det at ja, så Nils, er du også her? Har du også en ko som er blitt dårlig? Nei, men jeg har en katt da, som blir så alldeles rasende når hun får sprit, så at jeg er nødt til å drikke spriten selv, jeg for min del. Tar man et raskt overblikk over Zapfes litterære produksjon, ser man også snart at tyngdepunktet i hans forfatterskap ligger dypt, at hans engasjement i kulturdebatten i særlig grad konsentrerer seg om livets grunnleggende spørsmål om hva det betyr å være menneske. Men i barske gleder bryter hans robuste humor igjennom, og epistlene der er noe av det herligste våre litterære sportsmennesker vet å lese. I hovedverket derimot, om det tragiske fra 1941, fraskriver Zapfe tilværelsen enhver mening vi har kastet ut i et kosmos der døden er det eneste sikre. Det er sagt av Zapfes mange beundrere at det tragiske er skrevet med sjelden entusiasme. Hvordan kunne det være mulig å behandle et så dystert tema på den måten? Nei, det var ikke med entusiasme at jeg gikk løs på det. Det var nærmest en slags forsøk på selvhelbredelse fra
depresjon og melankoli og den slags ting. Et forsøk på å flytte det emosjonelle over på et rasjonalt grunnlag til å gjøre det om til en livsanskuelse, altså basert på kunnskap og tenkning i stedet for bare å ligge nedsyltet i melankoli og den slags ting. Og det lykkes da til en viss grad, selvfølgelig. Jeg mener bare til en viss grad, altså det selvfølgelig. For det store mysterium, det fortsetter jo like godt for det. Og vi kommer jo alltid til en grense hvor man ikke lenger kan bruke tanker, fordi alle våre forstandskategorier, de gjelder bare innenfor erfaringens område. Når vi kommer utenfor, så nytter det ikke med dem. De som har skrevet sin avhandling om det tragiske, kunne de like gjerne tenke dem å skrive om det komiske? Ja, jeg ser ikke det tragiske og det komiske som sideordnede fenomener. Jeg definerte det tragiske slik at man ikke like godt kunne bruke andre ord som ulykkelig og trist og forstemmende og katastrofalt og alt det der. Men det var et helt bestemt forløp som jeg kalte tragisk. Nå er det jo så at i teatertradisjonen der er jo komisk og tragisk koblet sammen, fordi at man da med det tragiske så forbinder man tårer, og med det komiske forbinder man latter. Så i den mening tragisk kan man godt sideordne dem. Men da måtte jeg ha mange flere liv til disposisjon hvis jeg skulle begynne med det, for det ville være et kolossalt arbeide. Man måtte jo blant annet begynne med å stille opp distinksjoner da, mellom det humoristiske og det komiske og det lattervekkende og det latterlige og det parodiske og det satire og travestier og sarkasme og all verdens typer av ting som vekker latter, men som ellers ikke har noe felles, altså. Ja, det forekommer meg litt paradoksalt, Zapfe, dette forholdet mellom den tragiske og den optimistiske. Er de så pessimistisk som de selv utgir dem for i deres filosofi? Det beror helt på hva spørsmålet gjelder, altså, selvfølgelig. Det forsøker jo å ha et saklig grunnlag. Noe ser lyst ut, og noe ser mørkt ut, det må jeg jo si. Og da spørs det hva man da velger å bli målt efter. Hva ser mørkt ut for dem? Og menneskehetens fremtid ser mørkt ut, synes jeg. Synes de at det ser mørkere ut nå enn da de skrev avhandlingen i 1941? Ja da. Det blir stadig mørkere, synes jeg. Hva ser de? Og så er jeg pessimist med hensyn til den mening som menneskene finner med sitt liv og så videre. Det synes jeg jo også. Men hvis vi ser på menneskehetens fremtid, hva ser de der da som gir en grunn til pessimisme? Jeg tror ikke det egner seg i dette programmet, det som jeg da ser. Nei, jeg tror ikke det. Ja, jeg ser for meg fullt kaos og pandemonium, som det heter. Alle onde ånder sluppet løs, og svære folkevandringer og plyndrende bander og så videre og så videre, og oppløsning av all administrasjon og tukt. Hvor nært i tid ligger dette? Nei, det vet jeg ikke. Sammenhengen mellom Tindesport og filosofi kjenner vi, i hvert fall av omtale. De har vært borte i begge deler. Kan de fortelle oss hvorfor filosofer så gjerne klatrer i fjell? Jeg vet ikke om det er sånn, eller om det er tilfeldig, og jeg vet heller ikke hvor mange filosofer som gjør det. Men hvis man skulle begynne å gjette, så måtte man vel kunne tenke seg det at de opplevet klatringen som en slags legemets filosofi, eller at det hadde noe å gjøre med at man er oppmerksom på døden hele tiden, blir minnet om den. Det gjør man jo. Nå i denne romalder vi lever i, tror de på Tindesportens fremtid? Ja, jeg vet ikke om den skulle ha noe med romalderen å gjøre, men
Et gammelt moment jo dette med erobringen da. Overvinne motstand og seire over fjellet, men det en anskuelse som blitt borte allerede, og den vil jo i hvert fall bli borte eftersom alle kjente oppgaver blir løst. Så det jo ikke noe som heter det lenger. Men det som da blir igjen, det blir jo da det gleden ved den fysiske utfoldelse og den kvalifiserte landskapsopplevelse som man har i fjellet, og som man ikke på noen måte har maken til i lavlandet, hva dramatikk angår. Er de like fascinert av det ytre rom som av Stettins øverste topp? Nei, det kan jeg ikke svare noe på. Det ytre rom, ja. Skulle man se det som en teknisk oppgave da, eller skulle man se det som det som Kant kalte for, som sa, to ting er det jeg bøyer mitt kne for, og det ene er stjernehimmelen over mitt hode, og det andre er det kategoriske imperativ i mitt indre. Sånn ser ikke jeg på det. Hvis jeg skal se på det filosofisk, så er jo stjernehimmelen det totale idioti. I et moralsk univers er det rene tøv. Det er jo så. Men det er pent å se på. Hva står for dem som den viktigste livsoppgave? For meg er det jo blitt å avvikle tilværelsen så smertefritt og anstendig som det lar seg gjøre da. Jeg vil ikke uttale meg om hvor andre bør søke sin livsoppgave. Hvis jeg skal ønske dem noe, så må det jo være det at de blir så modne etter hvert at de innstiller forplantningen. Det er jo den største visdommen man kan nå frem til i dag, mener jeg. Hvis de ikke gjør det av seg selv, så vil de bli tvunget til det om kortere eller lengre tid. Ja. Men hvis de selv skulle få leve om igjen det allsidige liv de har levd, vil de da sagt ja til et slikt tilbud? Hvis man ser det logisk, så er det et umulig spørsmål. For hvis jeg skulle leve mitt liv om igjen, så ble det samme da, en gang til. Og hvis det ikke var mitt liv, så ville det vel heller ikke være meg som levet det. Så jeg vet ikke, man måtte kanskje forme det annerledes da. Hvis jeg fikk stille 70 nye år til rådighet fra i dag, for eksempel. Ja. Kunne prøve det. Det mangler ikke på oppgaver og lyster og greier. Det er sikkert det. Selv i en folkevandringsfremtid? Nei, jeg måtte jo se å pigge av før det ble forfelt, ja. Sånt det. De er en av Norges første virkelige miljøvern-talsmenn, filosofer. De skrev i 30-årene en fortelling som het Veien, som like gjerne kunne vært skrevet i dag. Sigmund Kvaløy, som en av vår tids ledende menn i naturvernet, hvordan ser de på Peter Wessel-Zapffe? Han har vært en veldig inspirasjon innenfor norsk naturvern. Og etter hvert også i utlandet. Og han var veldig tidlig ute på veldig mange felt. Han snakket om befolkningseksplosjon, mens det var veldig utidig å snakke om det. Han snakket om sammenhengen mellom overflatiske kompensasjoner i form av økt forbruk, tivoli-effekter i vårt samfunn, kompensasjoner for et tomt og rastløst liv. Mange slike ting var han veldig tidlig ute med, allerede før krigen. Det han ser på han som en foregangsmann, altså? Ja, det gjør vi absolutt. Ikke minst når det gjelder dette feltet som har kommet med stor styrke de senere årene, det vi kaller økofilosofi. Altså et filosofisk naturgrunnsyn, tuftet på moderne økologisk tenkning. Der var han en ener i Norge, og begynte der også allerede før krigen, faktisk. Ser de noe paradoks i det faktum at Zapffe, utenom da å være vitenskapsmann, filosof, samtidig er en boblende humorist? Det er jo et gammelt fenomen dette blant filosofer, både i Vesten, helt tilbake til antikkens Hellas, og innenfor østlig filosofi. Filosofer er vel overskuddsmennesker som bobler i alle mulige retninger, og hos Zapffe så han er nok selv veldig klar over at han står med den ene foten i det boblende livet og kan ikke skjære det ut av sitt hjerte. Han er del av denne naturen.
samtidig som han filosof og ser menneskets skjebne i et slags tragisk perspektiv. Tror de at hans pessimisme er helt ærlig og oppriktig fundert? Jeg tror den er oppriktig fundert og faktisk da i samme retning som moderne naturforkjempere og økologer når de ser på denne fantastiske eksplosjonen, trollmannens lærling, menneske med teknikken i hånd som da reagerer som bomben i forhold til byen, mens det tar lang tid å bygge opp. Samtidig snakker han jo om en lykkefront som mennesket kan bevege seg innenfor, og som han blant annet da skildrer i sitt forsvar for de små samfunn med opprinnelig kultur, som i veien for eksempel. Skal de la den være deres ettermæle til etterslekten? Gjerne det. Men før vi lar, for de har selv ytret ønsket om det, lar Arne Bang Hansen lese den. Gjerne. Så har de sjansen til å knytte et lite visdomsord til det, hvis de har noe på hjertet der. Visdomsord? Sånn som man sier på døds, sånne dype ting, som man sier på dødsleie, ja, til efterslekten? Dette er ikke deres dødsleie, det er deres 75-årsdag. Ja, men jeg må tenke på en fryktet overlege i Tromsø, som fikk inn en gammel kone som pasient, og så sa han, hvor gammel er de da? Ja, la meg se, sa hun, til høsten blir jeg, her er ikke spørsmål hva man blir, det er ingen som vet det her, hva man blir. Hvor gammel er de? Men så vi skal være forsiktige med det der med avstand mellom 75-årsdag og dødsleie og sånt. Det skal vi, men et visdomsord kan vi jo alltid forsøke å lage. Skal vi kalle det for det 11. bud? Du skal tilgi den du har gjort urett og ikke bære nag til ham. Der kom en gammel vei lisne opp langs elven. Den hadde gått der fra den var ganske liten, ja, rent ut sagt så var den født der i dalen. For den gangen han Iver Steinbrekken la niste i kont og dro innover mot langvattene for å lete seg jord, det kunne vel være en 50-60 år siden nu, da fikk han ta seg frem som han kunne over vindfall og røys. Men da plassen var kommet i boka og Ingeborg Anna på trua, så tok de og drev hun Roselin foran seg opp langs elven. Og der hun gikk frem, satt han Iver merke. For kua har en sans i veiveien som er menneskenes barn forment. Slik kom stien til verden, ved fotens møte med myk mull, og folk og stien vokste opp sammen og delte onde og gode dag. Og da det første barnekull gikk frem av dalens grøde og sto for presten i langvasselig kapell, da var også stiens barndom forbi. Uten å merke det snakket de unge om veien, mens de fulgtes fra kirken i dalens og sin egen vår. Han Bård Iversa nevnte enda ordet vogn for å ta veldig i, og jentene måpte. Men ordet satte seg fast, og folk tok til å hjelpe på stien, slik som det falt seg når de ferdedes mellom bygden og grenna. En brøt opp en rot, en annen veltet en stein til side, en tredje hugget en gren som han slapp å krøke seg. Vognen kom. En nybredd kjerre med grind, siden en lang vogn og sist en karjol. Og veien begynte å føle seg som litt av en dronning i dalen, slik som de kruset for den og pratet om den og hadde den til kjeledegge, hvor vi hadde en ære å ledsage deres nåde gjennom gruserapet. Med fornøyelse sa veien og gikk forsiktig over, støttet i muren og bjerkestammene som de unge menn la høvisk til rette. Ikke tale om nu lenger å fly som en rakker jent over stokk og stein og true seg frem i søkkene så lorten skvatt. Det var så flaut å tenke på at hun holdt på å gå over ende bort i Blåberget. Verdig og sømmelig vandret hun frem under løvhenget, trippet på klopp over krokbekken, tok seg fint over myrenn på kvist. Bare i vadet måtte hun samle skjørtene og stilke fra sten til sten. Men ingen må tro hun ble hovmodig av medgangen.
Dertil husket hun alt for vel sine første år, da hun kom som en fremmed og tigget hver pytt og hver stubbe om lov til å gå videre, og ble nådig og siden mer og mer velvillig mottatt, både av Langvasselven og Ravnemyra og Tyrenuten, som den gangen eiet all tingen alene. Og nu var det jo hjertevenner alle sammen efter et langt samliv i frost og varme, i vått og tørt. Og de små knutene som kom på tråden iblant var bare for pyntesløyfer å regne. Selv gjorde hun alltid minst mulig vesen av seg, prøvde aldri å stikke seg frem på de andres bekostning, men holdt seg helst i det skjulte. Vennlig og varsomt, og med tusen unnskyldninger, trådte hun over kvistene på den gamle giktsure Ravnemyra og i grusrape. Hvor et inngrep ikke var til å unngå, ble hun enig med Stein, som hadde bodd der i urminnes tid, så de tok mosen med seg opp i muren og følte seg hjemme der. Tømret lå ved siden av sine egne stubber, så ingen skulle si der ikke var brukt lokale krefter. Bare over det snaue geiteberget kjente hun seg skamløs og frekk, og skyndte seg over så fort hun kunne. Og hver gang hun møtte Tyrenuten, neiet hun dypt i Breinedalen, fordi han var så stor og streng, og likevel hadde gitt henne lov til å passere, bare hun holdt seg helt nede ved elven. Og det gjorde hun mer enn gjerne, for det var en morsom og hyggelig elv, frisk og gutteaktig og full av innfall. Alt hva den kunne fortelle, for han var født helt opp under blåisen, tenk. Og som barn måtte han leke på fryktelige steder, sleipe svaberg og grufulle stup, hvor han slo seg i filler og måtte ned i svarte gryter for å komme til seg selv. Der hadde nok du brukket nakken, lille tråkkemor, sa han, og klukket under helleren. Og veien lyste og beundret. Allting fikk hun høre mens de fulgtes gjennom tykt og tynt og strevet hver med sitt. En vår, da han var på det voldsomste og nesten forgrep seg på henne, ville han de skulle gifte seg, siden de allikevel skulle til hver sin kant. Men hun hadde alt fått som en angst i livet og rakte ham en nydelig kurv av hengebjerk. Ensom ble hun jo ikke. Selv blomstene, som hun måtte være så streng mot i begynnelsen, hadde forstått og tilgitt alt, og sto i flokk og følge på begge sider og i to tette rabatter mellom hjulsporene og det bløte hestetråkket som de hadde en uskreven avtale med. Litt falt det jo av til dem også, så hun var aldri i nød for sommerkjoler om hun ville pynte seg litt for sin trofaste når han gjorde kolbøtter i hammergjellet bare til ære for henne. En dag henter det noe nytt. Et larmende, stinkende trolltøy humpet og brøt seg opp gjennom dalen. Inni satt der en mann som tygget sigar og bant og spyttet og sa merravei flere ganger. Og det ble den jo ikke bedre av. Med fire ekle, feite hjul klistret den blomstene på begge sider, så veien mest ville forgå av gru og skam. Nu allting var på det fagreste. Utmerket lekkere saker, sa mannen, da de endelig var oppe ved Langvatnet. Her skal vi faen tørke med å ha et turisthotell. Naturens store kirke, evighetens åndedrag, nam, nam, 400 000. Men først må vi ha vei. Ingeniørene kom. Fremmede menner med jernskjelett og vinkelhjerne og øyne av kvarts, som var til å se bjelker med. De skrek og stakk, og med dunder og røyk dro de et låvebrett blødende steinsår efter seg på langs gjennom lien. Ravnemyra fikk en 1000 tons fylling å bære i stedet for hjemmegrodd kvist. Tyrenuten ble smadret og Breinedalen forsvant til lavinen. Tvers over Langvasselven lå der en drag av rødmønjet jern høyt opp i luften. Den nye veien gikk frem som en bærskjerk. Blind og døv for alt hun tagen mål. I en skodd av asfalt og dynamitt, så bjerkene stupte kråket ned etter fyllinga og ble liggende på gamle veien med brekkede armer. Bare noen av de aller minste kunne hun hjelpe til nytt rotfeste i det forlatte hestetråkket.
Resten fikk bare hennes fred mens de visnet. Han Iver og Ingeborg Anna holdt seg til den gamle. Der oppe på steinsletten hvor menneskene raste efter lykken, var det som om klærne blåste av dem. Ja, som en ukjent forferdelse la deres hjerter øde. De var skrøpelige nå. En dag på høsten måtte han Iver lakonten stå igjen da de hadde hvilt under blåberget. De sa til hverandre at dette ble nok siste turen. Det var ikke mange som fulgte dem fra hjemmet. Langvas liv var i fremskrittets vold. Hyttebyen og hotellene ga lebebrød til hundreder som passet på å holde under når noe falt fra turistene. Gjester kom løpende for å filme en bondebegravelse. Ennu færre var de som sørget over gamle veien da den ble borte i bregner og kjær. En liten stump kom innenfor gjæret da de utvidet kirkegården øst for kapellet. Han Iver og hun Ingeborg Anna fikk stedet sitt der. Så nu lå de side om side alle tre. Og blomstene visste til slutt ikke hva for en grav de kom til å pynte. Men det kunne jo også være det samme.